har egentlig ganske dårlig tid, så jeg har ikke tid til å sitte her og prate så mye akkurat nå, men jeg sovnet ikke før klokka 5 i dag tidlig, og jeg er helt ødelagt. Og bussen min går ikke før 09.40, men jeg tar buss så sjeldent, så jeg er så usikker, eller jeg er ikke usikker på hvor bussen går fra, men jeg er så jævlig dårlig på å finne seg. Jeg sleit også veldig med å sove i natt, fordi at jeg var så sulten, men jeg er det at noen ganger så sover Camilla med døra åpen på rommet sitt, sånn at det er lys i liksom resten av leiligheten, og så har hun døra åpen på rommet sitt. Så jeg turte ikke gå og lage meg mat, fordi at jeg ville ikke vekke henne. Så jeg er dritsulten nå, og jeg er helt ødelagt. Så jeg tror at vi bare ses etterpå, ikke akkurat nå. Men ei, jeg drar til Gomorra. De av dere som har fulgt meg veldig lenge, så er dette her gamle rommet mitt. Og det er så digg å være tilbake igjen, fordi jeg har ikke hatt det rommet her siden før jeg flyttet til Drammen. Fordi det her skulle bli pusset opp. Det var her jeg lå og hadde kyssesyken. Men da stod senga sånn, og ikke sånn. Så vi får se hva vi gjør. Og det var så hyggelig å se Ingunn igjen, og så skal vi hente lille gutt i barnehagen snart. Først skal jeg til mamma en tur, for å levere gave, og så hadde hun gave til meg, og så skal vi hente lille gutt. Og så skal vi spise middag. Jeg bare, fy faen, og digg der, og kom hjem. For Ingunn bare, hva vil du ha til middag? Jeg bare, fy faen, ja. Er du tørst eller sulten eller noe? Vi har masse cola-bokser her, jeg bare, fy faen. Så det er jævlig digg å være tilbake igjen på bol. Og nå har jeg endelig kjøpt meg et nytt minnekort, fordi jeg har hatt lyst på det lenge, fordi det som er litt irriterende er at jeg har ett minnekort bare. Jeg har hatt flere før, men jeg mister dem hele tiden. Så jeg har ikke hatt to minnekort på drit lenge, så jeg har alltid filmet med det her. Og så var det sånn, åh, dette vil jeg ha på sperrefleksen, og så må jeg skru av kamera, og så må jeg sette det i sperrefleksen. Og så må jeg ta det tilbake igjen i vloggkamera, og det er sånn, så nå har jeg ett i hvert kamera, og det er jævlig chill. Og så snakker jeg innom Elkjøp, fordi der jobber Gunn. Åh, det var så koselig å se Gunn igjen, selv om jeg så henne for ikke så lenge siden da, siden hun var i bursdagen min. Det var så rart å være tilbake igjen. Og det har gledet meg mye til er badet. Og det ser jeg hver gang jeg er her. Altså. Åh. Her skal det dusjes og drites, for å si det sånn. Nå så står jeg utenfor hos mami. Jeg og Ingunn, beklager for at jeg ikke vlogger så mye, men Ingunn er ikke så gira på å være med på film, og det er helt greit. Men jeg og Ingunn, vi har akkurat vært på Elkjøp nå, fordi hun bare, hva ønsker du deg til jul? Og jeg bare, å Gud, kan jeg si hva som helst nå? Så jeg sa, jeg ønsket meg en blender. Hun bare, ja, men da stikker vi ned på Elkjøp, og så ser vi om de har blender. Jeg bare, å Gud. Men så hadde de ikke den blender-typen som jeg ønsket. Så vi skal sjekke litt online. Og eventuelt at jeg får et gavekort, liksom, så det er nice. Så nå er jeg med gaven til mamma. Jeg håper vi er glad for. Og så var vi nettopp på butikken, jeg og Ingunn, for å kjøpe middag. Jeg bare, du skal få lov å bestemme middagen. Jeg bare, fy faen, jeg elsker å være hjemme. Så da bare, jeg var jævlig usikker på hva jeg ville ha. Så jeg bare, jeg vil ha biff, og så vil jeg ha peppersaus, og så vil jeg ha hjemmelagd potetmos, og så vil jeg ha... Så bare, ok, jeg bare, å fy faen. Så jeg kjøpt kransekake. Fordi jeg vet at mamma er glad i kransekake, om jeg ikke husker feil. Så nå stikker jeg til mamma. Jeg kommer ikke til å vlogge hos mamma. Og jeg har ikke sett mamma... Jeg kan ikke huske sist jeg så mamma en gang. Sånn, da var jeg hjemme igjen. Det var koselig å se mamsi igjen. Jeg driver og spekulerer på når faen jeg var og så alle her sist.
Fordi jeg snakket med både Ingunn og med mammaene. Er det et år siden jeg har vært her? Jeg husker ikke. Nå driver vi i hvert fall og lager middag. De har akkurat begynt på middagen nå, så jeg bare... Jeg sniker meg ned, og så jobber jeg litt. For jeg må legge opp bloggen som dere så i går. Den legger jeg opp. Eller den skal jeg redigere nå. Ja, du, egentlig tenker jeg det på bussen. Fordi greia var det at... Dere, altså, klipper fra bussen, så ser dere at jeg sitter alene. Men rett før bussen drar, så kommer det to jenter og sitter seg ved siden av. Fordi det var opptatt i hele bussen. Det var bare enerseter rundt, liksom. Og så kom det to jenter som veldig gjerne ville sitte sammen, så da satt de seg ved siden av meg. Så da ville ikke jeg sitte der og redigere, for det er flaut at de sitter og ser på. At, her, hvorfor sitter hun og ser på seg selv, liksom? Tid, og det var så sykt deilig. Så nå så har Ingunn og Tor Olav bare dratt en snartur til en venninne som fyller år, så jeg blir her og passer lille gutt mens han sover, og jeg bare, Ingunn, jeg har lyst på godteri, jeg har godteri, og bare, ja, jeg har godteri her, og så er det godteri der borte, og jeg bare, fy faen. Hva har jeg lyst på? Det her er digg da. Men jeg tenkte jeg skulle spise litt godis, og så skal jeg... Se på South Park. Mm. Vi har fått inn juletreet nå, da. Vi skal ikke pynte det før i morgen. Det er svært, ass. Det ble litt... Han hadde lyst til å henge med julepynt, han. Lille gutten her. Han hadde laget i barnehagen. Åh. Herregud, jeg bad dere jo på Snapchat om å gi tilbakemeldinger på... Den vloggen i går, den som jeg ikke snakket i. Og jeg ble så rørt av alle kommentarene, det var så mye hyggelig. Så det sitter jeg pris på. Jeg kommer jo ikke til å fortsette med sånne videoer. Fordi det er jo det her som jeg vlogger, liksom. Men en gang iblant, liksom, så er det litt gøy å bare prøve ut noe nytt. Og jeg synes det var veldig gøy å redigere den videoen. Nei, men nå skal jeg spise litt mer godteri. Og så skal jeg se på South Park. Helvete mange sesonger da. 21? Fy faen. Programmet inneholder grovt språk, og bør overhovedet ikke ses. Det finnes også cola i kjøleskapet. Fy faen, ja da. Hei, folkens. Jeg tenker at jeg skal ligge meg nå. Men før jeg gjør det, så skal jeg svare på et dårlig spørsmål. Jeg så nå at det var mange som lurte om jeg kommer til å vlogge på julaften, og det kommer jeg til å gjøre. Det er også fremdeles folk som spør om jeg og Markus er sammen, og vi er ikke sammen. Ja, ok. Kan dere spre det til vennene deres som kanskje ikke vet det? For jeg er så evig drittlei av det spørsmålet. Og jeg blir sånn, går det ikke an å henge med en fyr? Uten at det skal bli en fuckings diskusjon om vi er sammen eller ikke. Og som jeg har sagt før, når jeg dater noen, så kommer jeg ikke til å vise de på kanalen på en god stund. For sikkert 15. gang, jeg og Markus er ikke sammen. I morgen så skal vi litt forskjellige steder for å spise og sånn. Eller vi skal et sted. Og det som står på menyen er syltelabber. Så jeg bare, nei takk. Så de skal lage egen mat da. Til de som ikke vil ha det. Og jeg er en av de. For de som ikke vet hva syltelabber er, så er det griseføtter. Så yes. Jeg håper dere likte vloggen. Å herregud. Jeg trodde den der dritten rørte på seg. Shit, jeg ble redd. Hallo? Glad i dere. Vi snakkes om dere. Natta.